Part 2. Damn! Okay, they're dying. My god. Where can I eat the Fluxus? Okay, there are 3-4 minutes again, so... Gå vekk fra min cave! Ja, 6,25 skade. Ikke verst, men heller ikke bra. Ikke bra, men ikke dårlig. Ikke dårlig. Ikke dårlig. Helt tatt. Ingenting dårlig. Ingenting. Jeg skal prøve å være morsom. Jeg lover ingenting, altså. Det går ikke. Med meg? Tror ikke det går an å bli mer morsom enn meg. Jeg mener... Jeg proff. Jeg profesjonell moroklump. Som mamma pleier å kalle meg. Ikke morsomt, altså. Det faktisk kult. Ok, det morsomt da. Moroklump. Moroklump. Det ingen som vil lære noe, ikke sant? Skulle ønske. Skulle ønske. Ok. Skal vi se. Skal søren meg rekorde som en beast. Ok, jeg må bare komme over her.